Her ser vi vår nye knappmodul til den 821. Med denne så kan man enkelt ta av det glasset som sitter på her. Det er festet med magnet på siden. Så man trykker inn den, og så løfter man opp den slik. Slik at man lett kan endre skilt når folk flytter inn og flytter ut og sånn, så kan man skrive om navnskiltene, sette det på plass, og så fester man det på denne måten, og den smekker på plass med en magnet her.